Jeg har funnet til gamla hilstri her som jeg platt å bruke før. Jeg kjøpte til 6 fors. Og i 2003 minns jeg at jeg brukte det atter. Da gjør jeg til hålet her. Gjør en kross i her og sier meg en sort guldstitje. Og her for å få en kross i her bort. Dette har vi ikke brukt så gjerne. Nå har vi Luima det her dvorst. Bibeln First King James. Og jeg har vi en stora reier tusch farva tvärfärger runt om her. Jeg helt til at farvan for å drukna negv inn av sugene, men det gjør en slett ikke. Jeg helt til at papiret var så mye blekt og sånt til elda, men nei, det er ikke for lengt inn av. Det fører faktisk negv langt inn av hese her. Jeg fører da negvast en 2 cm, eller 1-2 millimeter men jeg. Og gjør det sugene avjavna og sånt der. Det er ikke jo ut rundt, til å ikke si. Men det ser rettelig godt ut. Rettelig godt. Og så det til at jeg måtte First King James vet det her. Og etter brøddene passet det rettelig vel. Det kommer holdt ut ui her. Ta i karrene ui. Men her 2 centimeter sluppur ovast og niast. Og tar man så heldig bøyblen så gløyer den nyer. Og så det en sånn store flapper her og ungen her. Og det vil jeg ikke hava. Så jeg har funnet meg ikke trilletråd, men sånne sterskan ved til her, ja. Sånne sterskan tråd som man faktisk nesten ikke klarer å sluta, som man klarer ikke å sluta, han ordentlig sterskere. Ja? Og han har vi seima, jeg har seima, du sagt, her, 2 cm innfra, her, tvørst i kjøkkenen, her, og her, og her, og her. Så løs at ta igjen og køyre bøyblene inn og her. Så gonger den akkurat inn og ja. Og gløyer ikke. Så så løser enska King James ut nå. Den som jeg sendte til California binde inn. Og så løser føreske ut. Her lykka på meg nå. Og gløyer ikke. Du sagt her. Det fer ikke dum her. Hun ligger fast i her. Og det her ble størst vid til at jeg løyma i permene og ta stuva på pyr innanfyr saman og løyma i svart bei utan og innan og rundan om alle stedene. Så hun ligger helt vel. Og ser faktisk godt ut. Halt i. Jeg glad for henne. Og skal nok halta vel. Det just unga løtu i. Skal nok halta vel. Så nu har du sett hvordan jeg har gjort vi mine. Nu kan du gjøre det samme av tøyna. Kjeipa dere øyne. Eller bruke en perm som passar til. Han har finnet du noen kristelig bøkhandle. Eller du bestilte der øyne. Du kan løyma permene her inn vid svarstun. Eller så du kan slås bruke klostklister til at løyma og bøyblene og kanskje bare hava noe som er ta. Men mer er alltid dom best enn svarsta bøybel. Vi ekta og leggre, det ekta lever det her. Og bleid, og synder sliten, og skal ha rett band, til jeg skal sutja hver ui kommet til. I morgen ble vi så livet vi Titus brev, kom til 205. Så fortsetter vi her i morgen. Og
Ja, hon ligger vel. Ligger vel så snart. Hända så bra jag Marco. Men du sagt. De har øyla vel til reier rundt om her. Men de har det lykka vel, hvis ikke bedre som gull. Det er eldre, det ser nekko eldre ut. Øyla lekkert. Autentiskt. Ekta. Og nu er det, som jeg har sagt, årene ui her. Og lydelig, det samsvarer vi årene ui her. Du kanst hitja her, her, hvordan stender hatt du til føresku? Ja, man spyr bort, slå opp i føresku King James, her så 2 årene, her, akkurat lykka. Og i kvarjon til øynast av før. Oppa punkt og prikk. Punkt og prikk. Halleluja. Jeg er glad for henne. Hette tusjen som jeg bruker til å farva vi. Kjøpte henne i bøkhandelen. Hun kostet og fjersel av 40 kroner. Det var sånn sjokk. Det skulle være så dyr, men det er noe som man bare skal øye. Ja. Og jeg rikker ualmyntelig vel. Helt unaturligt. Det reier her, sier du. Hetta rikker vel. Og skal nok halta vel, så alt måtte bare lyma. Sier du, det er sånn jeg si at du først vel ved Bibelen, hvor skal du bleka henne og vifta ved henne og alt mulig og fære ytla ved henne, men du skal bare åpne henne spekler og blea forsiktig henne og du veist. Som jeg halda til at jo fyrre de sluta en av Bibel opp, og hun dette sunter, og ikke er alle leis opp løgene, det halda det være godt tegn. Ja, jeg vet ikke, jeg har brukt det her som jeg vet ikke hvert og 20 år. Og hun ser ut som nudj. Det tror jeg at jeg har lært meg å være vel ved henne. Jeg har kjent meg en Bibel for luftstøy, altså jeg fyller henne sunter. Og det er man lukka mykje hva du heldur om du heldur med lesa lyd eller nek, til hvordan jeg leser, til mot troar liv. Det er meg god. Ja. Halleluja. Yes.